Mitt mål å jobbe for at nordmenn kan finne vegetarentusiasten i seg. Det egentlig det jeg gjør. Og alt jeg jobber for, det jobber for ett mål, og kun ett mål, og det å få ned kjøttforbruket med minst 30% innen 2025. Måten jeg jobber med det på, det gjennom inspirasjon. Jeg prøver å få folk til å bli skikkelig sultne av å se en rett med grønnsaker. Måten jeg gjør det på å prøve å være til stede der folk når de sultne. Og det jo både de leser aviser, så jeg driver med kronikker. Jeg til stede på sosiale medier, jeg til stede i TV, jeg har to kokebøker som folk kan ha hjemme. Det jo ingen tvil om at vi nødt til å redusere kjøttforbruket. Det vet alle, også politikerne. Men vi har ikke tid til å vente på at politikerne gjør noe. Derfor så må vi inspirere folk flest til å faktisk gjøre valgene i butikken. Og da har det ikke noe å si om vi ikke får innført klimaskatt eller karbonskatt eller lignende for å få ned kjøttforbruket. For hvis folk bare begynner å spise mer grønt, så jo problemet løst. Og det det vi trenger i fremtiden. Det jo bare 7 år siden jeg selv innså at jeg kunne spise like god mat uten kjøtt og fisk. Og jeg har vært en skikkelig sånn kjøttelsker og fiskeelsker hele livet, og har nesten ikke spist et måltid uten. Men når jeg innså at jeg ikke trengte å gi opp matgleden, da var dette så mye enklere, og da var det mye lettere å forholde seg til all den faktaen der ute også. Jeg heter Hanne-Lene Dahlgren, jeg stolt vegetarentusiast, og jeg driver Hanne-Lenes Vegetar.